Tusen takk til biskopen Ole Christian Kvarme. Da det skjedde, det som skjedde for nesten halvannen uke siden, så ble vi kontaktet umiddelbart av to mennesker. Den ene var Kari Helene Partapoli, og den andre var biskopens kontor. Det var en virkelig varme og støtte å få fra de to institusjonene. Og vi kommer til å huske dere, og vi kommer til å ha et samarbeid videre. Og vi kan da ikke uttrykke vår, hva skal vi si, det vi setter pris på, kanskje gjennom ord, men vi har da blomster som kanskje kan uttrykke hva vi føler for at dere har stått side ved side med muslimer i den vanskelige perioden. Og da vil jeg be lederen av Islamsk Råd, Seraid, om å overrekke blomster. Først til den eneste damen vi har her i dag. Det er Kari Helene Partapoli. Og så går vi til den yngre garden. Vi går til den yngre garden. Der er det Zakaria, ung muslim. Takk for at du stilte opp. Og så er det da Osman Rana, som er aktiv. Takk. Så har vi da en imam fra Bosnia, Faruk, som da har stilt opp. Vær så god. Sist, men ikke minst, tusen takk, biskop Ola Christian Farme. Takk for at du har stilt opp. Nå er det litt kaldt, så nå blir det litt omrokering av ord og bokstaver, men jeg har bare sovet i 3 timer i natt, og det har jeg stått i den kulla i mange timer. Jeg håper at dere kan tilgi hvis jeg har sagt noe, eller formulert noe som er feil. Men sånn er det når man har stått her og er blitt til nesten en ispinne. Tusen takk for at dere har stilt opp. God jul og godt nytt år, og vel hjem alle sammen. Vi ses ved en senere anledning. Godt nytt år. Takk.